Gode landsmøte. Jeg skal ta opp to saker. Den ene handler om 13 000 vafler. Det handler ikke om nok mat, lokal mat eller skolemat, som også er viktig. Men dette handler om hvor mange vafler to små idrettslag i mitt nærområde må selge per år for å betale rente på spillemidler som de må vente på fra staten. Ventetiden på spillemidler har doblet seg fra 2013. Trøndelag, Rogaland, Møre og Romsdal, Sogn og Fjordane, Hordaland, Akershus, Nordland og Troms har alle over 3 år ventetid på spillemidler. Landsmøtet, dette må vi i regjering gjøre noe med. Vi må la alle vaffelsteikjerne få bruke sitt engasjement til aktivitet, god folkehelse og inkluderende lokalsamfunn. Jeg vil oppfordre landsmøtet til å vedta punkt 1082 og 1083 fra Hordaland om å fjerne ventetiden på spillemidler. Det andre saken jeg skal snakke om, den handler om 2800 megawatt. Vestland er og skal være i front i det grønne skiftet. Vi produserer 25% av all fornybar energi i landet, kombinert med at vi har et verdensledende teknologimiljø. Det gjør at vi har de beste forutsetninger for å lukkes i det grønne skiftet. Men, det er et stort men. Bare i Bergensregionen så er det et nytt kraftbehov på 2800 megawatt. 2/3 av dette er til nye grønne arbeidsplasser. I tillegg så er det ytterligere industriplaner i indre delet av fylket. Og parallelt med dette så skal energiverket på Mongstad fases ut, og sokkelen skal elektrifiseres. Dette går ikke ihop. Landsmøte, da er det uklokt å elektrifisere sokkelen ifra land i dette området. Kraften må brukes til å skape nye, grønne arbeidsplasser på ren, billig kraft lokalt. Da vil styrke Norges rolle i det grønne skiftet. Derfor er jeg glad for at vi i punkt 181 får inn et viktig punkt som gir oss rom til akkurat dette.